I dag får vi besøk av utviklingsministeren i Norge, Dag Inge Ulstein, til Strømmestiftelsen, og også leder for sivilt samfunn i Norad, Wenche Fohne. Så det er en stor dag for oss. Her kommer utviklingsminister Dag Inge Ulstein inn i Strømmestiftelsens lokaler. Regjeringen har nylig bestemt at de skal bevilge 495 millioner kroner til stiftelsens prosjekter i løpet av de neste 5 årene. Pengene skal i hovedsak gå til organisasjonens utdanningsprogrammer i Afrika og Asia. Nå er det jo slik at Strømmestiftelsen har drevet et godt arbeid i mange, mange år. Også er det jo søknadsprosesser og mye som er knyttet til det før slike bevilgninger går igjennom. Og der har Strømmestiftelsen skåret utrolig godt. Faktisk den organisasjonen som skårte aller best på de parametre som blir gitt av de sivilsamfunnsorganisasjonene. Vi er veldig glad for å ha deg her og har spurt om hei. Dette er altså de ansatte i Strømmestiftelsen, ikke sant, sånn? Generalsekretær for Strømmestiftelsen, Kristine Sødal, er begeistret for den nye avtalen. Det betyr utrolig mye. Vi har ca. halvparten av våre inntekter av myndighetsmidler. Og det betyr utrolig mye for hvordan vi kan utføre arbeidet. Og så ser vi på det som en stor tillitserklæring og har fått økt støtten så grundig. Hva er det disse pengene skal gå til? Det går til vårt arbeid med å gi utdanning til de som faller utenfor, og jobbskaping, og også styrke sivilt samfunn. Styrke de fattigste av de fattige til å lære seg hvilke rettigheter de har, og hvordan kan de kjempe for rettighetene sine, og så videre. Ulstein har selv vært og besøkt en av flyktningsleirene i Uganda, som Strømmestiftelsen jobber i, og kom for å fortelle om hans erfaring med deres arbeid. Et av de som jeg måtte ha møtt aller nærmest og aller sterkest, det er når jeg var på besøk til Uganda og så det arbeidet som Strømmestiftelsen sammen med noen andre organisasjoner driver i en stor flyktningeleir. Der er det jo flyktninger fra Sør-Sudan og fra Kongo og Rwanda som har kommet inn, og så gir de psykososial støtte og utdanning til veldig mange foreldreløse barn, andre som har opplevd de mest fryktelige overgrepene egentlig. Men så er de der og gir dem nytt håp og nye muligheter. Og sånn sett så blir det spennende å se hva muligheter Strømmestiftelsen får til og i fortsettelsen.